Ny dag, nye treningsmuligheter. I dag så skal vi starte dagen med å kjøre en løpetime bort på Family Sportsklubb i Askim. Med Lena faktisk. Prøvd løpetime før, men da var det med en annen som heter Marte. Hvorfor du sikkert møter en annen gang. Så det blir veldig spennende. Og så er det klokka 5, så er det paddle igjen. Og denne gang så er det en typ slags sosial turnering. Så det blir veldig, veldig spennende. Så jeg gleder meg til å ta dere med på det. Ok, jeg fant nettopp ut at jeg glemte GoPro'en hjemme. Så da blir det ikke så mye filming herfra, men... Som dere ser, så er jeg på Family Sports Club. Nå var det ett sekund her, hvor jeg fikk sånn at jeg... Du vet den der følelsen når du ikke har lyst til å gjøre noe. Når du plutselig bare orker ikke det her. Den fikk jeg nå. Så den prøver å pushe vekk nå. Are you serious? På med skoene, og bare gjøre det. Just do it. Som godeste Nike sier. Takk for en bra time, Lena! Veldig bra! Er vi klare, gutter? Klare. Da skal vi kjøre en to-timers... Sosial turnering, tror jeg vi kan kalle det. Americano, som i kaffen. Nice! Skjønte du hva vi skulle nå? Ikke feilig. Er vi der igjen? Vi er der igjen! Vidlogg! Det er gøy. Det er gøy. Også gøy, da. Det er gøy. Dette har han peiling på. Dette har jeg peiling på. Fy faen! Frem med kølla di. Frem med kølla. Så kjører vi da det samme laget hele tiden. Ok, og så er det en kan stå og velge. Litt da. To. Skal spille med åtte. Ok, og så er det et tall mellom en og seks. Ja. Det er seks. Og så er det et tall mellom en og fire. To og fire. Er det deg og meg, Mikael? Og så er det Mambas. Hvem er det? Er det deg? Er det deg? Det er min. Den er min, ikke det? Ja, det er vist... Da ble det oss da, Ove. Hva er det? Ja. Men er du høyre eller venstre? Nei, spiller vanlig på høyre. Spiller jeg ut og spiller venstre, så er det bonus. Ok. Men du spiller venstre, du. Ja, vi kan... vi bytter på litt, da, vet du. Ja, hvis ikke du duger, så blir vi byttet bort. Ja, da blir vi byttet bort. Snyk med dere, Lars. Nå er de spent deg. Ja, nå snikk deg. Kan ikke du si det du sa i går? Padel. Padel. Nei, vi snakker ikke om det i dag. Vi kan ta det en annen dag. Hva føler du du kunne gjort bedre til nå? Eller var du perfekt, følte du? Kunne skåret flere poeng. Ja. Jeg kunne missa bedre. Missa mindre. Møtte mye bra motstander da. Og drikke mer vann. Ja. Hva er det du kaller det, Mikael? Køllevalg. Kjører en ny køllevalg. Her ble det to tap og ett win. Bra spilt, Simon. Flink her, du. Det var like gøy, da. Det er kjempegodt, ja. Spesielt sånn turnering som det er. Eller turnering, altså sosial turnering. Hva er det jeg driver med nå? Hvem skal ha med vannet? Hvem er jeg på lag med? Uff, her er legenden selv. Det her blir bruttalt, Simon. Og vi skal spille mot de andre. Er du klar, Christian? Ja, bra. Ny paddler, hva er det du sier? Var det gøy? Var det gøy? Ja. Vil du avslutte? Nei, takk. Gå videre, gå videre. Lars,
Nå har du blitt stjerne her. Det var alt vi hadde for denne gang. Husk å like og abonner, så ses vi i neste episode!